Klar? Ja. 1, 2, 3. Hei, bloggen! Velkommen tilbake! Ja, da, liksom, nå fikk du endelig lov til å være med på bloggen, og så er det det her du startet med. Ja, var det det du hadde lyst til å si, som jeg ikke skulle vite? Det var jo overraskelsen. Det var overraskelsen? Yay! Yes. Da håper jeg dere blir overrasket. Hei, velkommen tilbake til kanalen min, og se hvem som er med meg. Interiørgubben. Ja. Altså du. Ja. Så jeg fikk med meg Mats på en liten vlogg i dag. Det var ikke så lett, men han ble med til sist. Det er tross alt blitt 2021. Ja, nå er vi 2021, gutten min. Yes. Fy fader, 2020 var et møkkaår. Det er det vi har snakket litt om, for det er sånn, det var egentlig ikke et møkkaår for oss sånn personlig, men det Nei. Var jo det generelt. Ja, generelt så var det det. Så var det jo det, liksom. Ja, vi måtte av liksom ferie og litt sammen, liksom. Ja, men vi klarte oss ganske bra. Ja, jeg synes vi egentlig klarte oss ganske bra. Men nå er det 2021, og vi skal egentlig fortelle litt om planer og mål og litt sånn for 2021, var tanken min da. Ja. Du bare blir med på det jeg sier, ikke sant? Ja, ja, ja. Ja, det er bra. Ja, alltid. Så nå er det 2021, og vi har så mange spennende og bra planer nå i 2021. Vi har lyst til å reise mye. Vi har lyst til å være mye ute og spise. Jeg har lyst til å være med på rafting. Kanskje jeg har lyst til å prøve kampsport. Har jeg også kanskje litt annet lyst til å prøve? Nei. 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 Tror ikke det. Nei, det går jo ikke. Fordi... Vi gjorde sånn, vi. Ja. Så det er egentlig 2021 oppsummert i ett bilde. Det var 2021 oppsummert i ett lite søtt svart-hvit bilde. Ja. Ja, vi skal ha barn. Vi har termin i midten, ganske midt i sommerferien, egentlig. Ja. Det var litt dårlig planlagt av deg, men det får bare være. Ja, ja. Du var med på det, da. Ja, jeg var strengt tatt med på det. Så jeg er nå 13 pluss 3. Ja, nei, 4. Nei, pluss 4 blir det i dag. Ja. Pluss minus. Ja, vi var hos, vi hadde ultralyd i går. Ja, alt bra. Alt så bra ut. Så vi er nå, ja, så vi er da 13 uker og 4 dager er vi nå da. Ja, ja. Så det blir veldig, veldig bra. Så det er egentlig 2021 oppsummert, og det var egentlig litt gøy når jeg fant ut av det, og når jeg fortalte deg det. Ja. Så det tenkte jeg at vi skal vise dere en liten video av her, Snurrfilm. Så det her er status akkurat nå, dere. Jeg er 2 dager forsinket med mensen. Jeg har pleid å være på dagen, tidsnok nå, i hvert fall i hele 2020 nesten. Og nå er jeg 2 dager forsinket. Jeg har tatt 2 sånne hjemmetester som på en måte ikke har funket helt egentlig, for det har vært en sånn svak linje, så jeg er litt usikker på hva som er greia nå. Nå er jeg på jobb. Jeg klarer ikke å vente mer, så jeg har kjøpt meg sånn tidlig test, sånn... Så man kan teste sånn type 6 dager før forventet menstruasjon. Og så skal vi se om jeg og Mats faktisk er blitt gravide. Om jeg og Mats, det er jo faen meg jeg som er blitt gravide, men faen dere skjønner hva jeg mener. Så jeg kommer til å bli så jævlig skuffet hvis den er negativt, det er det som er. Men vi prøver. Det her er litt sånn moment of truth, da har jeg tisset ikke åpne her, vi skal putte ned den her. Vi skal vente 3 minutter før vi leser av, og hvis det bare ser en liten svak strek, så betyr det at vi har truffet blink. Og som jeg sier, jeg kommer til å bli så jævlig skuffet hvis det her er feil. Men jeg orker ikke å vente lenger, jeg må bare finne ut av det. Så får vi se. Det er jævlig kleint, for nå skal jeg liksom vente i 3 minutter, og jeg er på jobb og gjør det her. Jeg har pause, slapp av. Jeg må liksom passe på at ingen kommer inn, men nå ligger den testen inne på doen her. Åh, tenk om jeg har klart det. Jeg har ikke vært noe åpen og delt det her, men jeg slutta jo på prevensjon i desember i fjor. Og nå er det november 2020. Jeg tar den testen her. Og jeg har vært litt frustrert fordi det er så mange som har sagt at etter slankeoperasjon så skal du liksom bli gravid sånn, bare noen ser på deg sånn. Og vi har liksom prøvd og bare nei da, ingenting. Og jeg har ikke vært forsinket. Og nå er jeg forsinket, og hvis den der er negativ nå, så kommer jeg til å begynne å grine. Jeg tror jeg kommer til å begynne å grine mer hvis det er negativ og positiv, men ja. Så nå har det gått et minutt, og så skal vi gå inn og se. Fuck! Ok, nå har det gått 3 minutter. Vi skal se.
den er faen meg positiv. Den er ikke veldig positiv, den er skikkelig positiv. Og nå tenker jeg at jeg egentlig passerer meg dårlig. Jeg tror ikke den blir noe mer positiv enn det her. Ok, du klar for challenge? Ja. Ok, så du skal svare på to spørsmål. Ja. Du skal bare skrive svaret, du trenger ikke å skrive noe mer. Ok. Ok? Ja. Ok, hva er den beste egenskapen med meg? Og hva den verste egenskapen med meg? Ja. Har du skrevet? Snart. Ja. Ja, det var det? Ja. Ok. Du legger fra pennen. Mm. Og så skal du snu deg med den mot meg. Seriøst? Helt ærlig? Kult! Dritt kult! Seriøst? Ja. Ja, det er happy, det er bra. Så det var egentlig veldig hyggelig. Ja. Du ble litt overrasket. Ja, jeg gjorde det. Ja, hva tenkte du egentlig? Først så tenkte du bare, nei. Å, jævla TikTok-greie, tenkte du vel først, egentlig? Ja, og så måtte jeg tenke meg om, og så måtte jeg skrive riktige ting, og ja, i det hele tatt, så det var litt sånn, ja, nei, det krossa ikke tankene mine i det hele tatt. Nei, du gjorde ikke det når jeg satt meg ned og du skulle skrive det, ikke sant? Nei, nei, ikke i det hele tatt. Hva tenkte du liksom, når du sudde rundt og du så liksom testen? Jeg ble jo kjempeglad. Hvis dere ikke så så nøye på videoen, så hadde jeg da kjøpt sokker med I love mom and I love dad på, og så var det da graviditetstesten over. Ja. Ja, så hvis det var litt vanskelig å se på den videoen. Ja. Nei, så jeg ble jo kjempeglad. Du ble jo det. Ja. Det ble jeg jo når jeg måtte gjøre det på jobb. Ja. Jeg var jo så stressa. Ja. Jeg bare, kanskje jeg viste de hvordan det var. Ja, men det har jeg vist dem allerede. Ah, ja. I den videoen før jeg, ja. Ja, ok. Ja. Først så viste jeg hvordan jeg fant ut, og så hvordan du fant ut når jeg fortalte det til deg. Ah, ja, ok. Jeg visste ikke hvordan du hadde tenkt på klippingen. Nei, Mats er ikke så god på den klippingen, så det her tar vi jo ett tak, og så klipper jeg imellom, så men du får bare tilgitt det. Ja, greit. Så det. Så nå vet egentlig hele familien og sånn har fått vite nå først, og derfor så kan vi nå komme ut og fortelle det til alle dere, selvfølgelig. Ja. Mm, så det. Så da bare strap in. Ja. Og det her blir morsomt. Vi skal selvfølgelig dele ganske mye underveis. Det er jo første barnet både meg og Mats. Vi har jo ikke surret oss til å få noen tidligere. Nei. Hundene er kanskje litt misfornøyde, fordi de blir ikke yngst lenger. Nei, de gjør ikke det. Men så, vi skal nok ha med oss dem på veien også, tenker jeg. Ja. Tror du ikke det? Vi har allerede snakket mye om det, hvordan vi skal ivareta hundene opp i dette også. Ja, for det er faktisk litt viktig, holdt jeg på å si. Ja. At de ikke skal bli glemt, og det er ikke sånn at så fort man får barn, så må man kvitte seg med dyr og sånn, sånn som mange dessverre velger å gjøre. Nei. Det er ikke aktuelt for oss. Nei, det er ikke aktuelt. Sånn som ting er nå. Så vi kommer til å jobbe ganske hardt og gjøre ganske mye for at det skal gå greit. Yes. Så i dag har vi da tatt, når vi filmer det her nå, så har vi da tatt gravide annonseringsbilder. Yes. De ligger vel kanskje ute allerede? De ligger nok ute allerede når vi produserer den filmen her, vil jeg tro i hvert fall. Ja, vi har jo egentlig tenkt å vente til søndag, men det spørs når den videoen her kommer opp. Det er fredag i dag forresten. Ja, det er fredag i dag når vi spiller den, så egentlig skal vi vente i to dager før vi sier noe, men det skjer nok ikke. Når du sier sånn, så har jeg lyst til at det skal skje, bare pur faen. Ja. Nei, men det blir veldig bra. Jeg har vært veldig, eller jeg har vært ganske dårlig de første 12 ukene. Ja. Det kan du vel si. Ja. Ja. Jeg har vært, ja, vet du hva, irriterer meg fremdeles som kaller for morgenkvalme, for det har vært sånn hele fuckings dagen kvalme. Ja. Men jeg har ikke kastet opp noe særlig da. Nei. Det har jeg vært veldig glad for. Ja. Jeg sliter jo litt med å kaste opp etter den operasjonen jeg har hatt, så det har vært greit. Jeg har vært veldig svimmel og men hva med mine symptomer da? Hæ?
Jeg hadde jo en uke hvor jeg drømte noe jævla snodig ting. Ja, ja, det stemmer det. Men det sier jo det at mannen også får litt gravidsymptomer, så kanskje du må holde folk litt oppdatert. Her skal du jo være med på videoen. Ja. Ja, men det greit. Det får du lov til, jenta mi. De er ute i hjørnet der, liksom. Ja, så jeg har vært ganske dårlig egentlig, men det ga seg heldigvis rundt uke 12, så ga det seg igjen. Ja. Jeg skal fortelle litt mer om det underveis. Det her blir veldig sånn rotete video, så jeg skal fortelle om hvordan alt har vært, kanskje. Det er vel egentlig bare en sånn der, hei, vi er gravid video. Sånn, hei, vi er gravid. Hei! Vi er gravide! Velkommen til bloggen! Du må jo si, vi er gravide. Oi, sånn, hei! Så det vi prøver å lære hundene nå, er at de ikke kan gå på magen min og sånn. Det jobber vi litt med akkurat nå da. Ja. Ja, det er greit å lære dem noe med det samme før jeg får ordentlig mage. Ja. Men ja. De merker det jo litt allerede egentlig. Ja, de har egentlig vært litt mer omsorgsfulle og ligger litt mer på meg og liksom rosa med magen min og sånt faktisk. Ja, ja, de har det. Ja. Ja, men det er vlogdogs. Ja. Vlogdogs. Neida, så vi gleder oss veldig, vi gleder oss til å gi dem her en søster eller bror, vi vet jo ikke hva det blir enda. Nei. Vi vil vite det. Ja. Men han kunne ikke se noe i går, for han lå liksom med beina krøllet opp under seg sånn. Han dansa litt og... Dansa litt og lå med ryggen til, og så visste du om rumpa si og litt sånn, gjorde han i går. Ja. Så, men det som er liksom veldig spennende, altså dere kanskje kan gjette, hva tror dere det blir? Blir det gutt eller jente? Og da må vi påpeke et par ting. Ja. Mats. Han har to andre brødre, så de er tre gutter. Begge brødrene til Mats har fått to gutter hver. Ja. Men så har du mamma, som da bare har jenter. Mm-hmm. Og så har du da pappa som har litt annet egentlig. Han er godt blandet. Han har flest jenter. Han har fire jenter og to gutter, så han har flest jenter. Ja. Så vi er jo veldig spente på hva som slår ut her, så det kan dere gjette. Bryter jeg sommerrekka? Eller? Jeg synes egentlig at vi skal bryte sommerrekka også. Ja. Nei, uansett, alt er bra. Vi blir veldig fornøyde uansett hva det blir, selvfølgelig. Skal også understreke at vi har snakket en del om, og jeg har egentlig kommet frem til at det har egentlig ingenting å si. Nei, det har ikke en dritt å si egentlig, men det er morsomt å få vite, det er morsomt å spekulere i det. Ja. Så nå har vi fortalt hele familien vår det også, det gjorde vi nå i juletidene, så har vi fortalt det til hele familien. Ja. Det morsomste var jo det at lillesøstra mi, Frida, det må vi nesten fortelle. Men det i egen film, eller skal du ta det? Ja, nei, det må jeg ta nå, det er for morsomt til å ikke dele. Ja. Ok, så det her var et par uker før vi fortalte folk det, at vi liksom har blitt gravide. Og jeg skulle hjem til mamma for å binde en sånn julekrans, så vi skulle ha det litt koselig da. Og jeg var faktisk ganske dårlig den kvelden, men jeg dro allikevel. Og så sier Frida da, før jeg kommer opp, jeg har ikke sagt noe til Frida eller noe sånt, så sier da Frida, ja, men Helene er gravid. Og mamma bare, hæ? Hva er det du sier for noe, liksom? Ja. Og Frida bare, nei, jeg bare fikk en følelse, liksom, Helene er gravid, liksom. Ja. Og dere tullet med det, liksom, så var det liksom, hun sa at det var ikke noe seriøst, liksom. Følelse på det. Ja. Og så gikk jeg på do mens jeg var det, og hun bare, ja, men nå er det oppvarm, så vi må være litt snille med henne og komme tilbake. Og det verste var at jeg var det, og jeg var skikkelig kvarm. Så i hvert fall drev og tullet med det da, liksom. Og så et par uker etterpå da, når vi fortalte om det her, liksom, da delte vi jo bolle om det hele pakka, det får vi vise senere. Ja. Så det første Frida sier var bare, jeg sa det! Ja. Det er da det første Frida klarer å si. Ja. Så det. Og mormor også da var jo veldig søt. Ja. Skjønte ikke hvorfor vi la et rundstykke i ovnen. Nei! Jeg hadde jo egentlig tenkt å ta en litt sånn rebus med mormor da, og gjøre det litt spennende. Så tenkte jeg at, ok, greit, dama er snart 80, det er kanskje greit å gjøre det litt lettere. Vi tenkte, ok, vi tar en bolle i ovnen, og så setter vi et skilt på hvor det står ferdig bakt 15. juli, som da datumåret ser bildet av det her. Sånn. Alt over meg, liksom. Det er ikke så viktig å ta bildet her. Ja, men det er bildet for dårlig plass. Bildet kommer her! Ja, men det er for dårlig plass. Samme av det. Ja. Så i hvert fall, mormor kommer da ut på kjøkkenet for å åpne den jævla ommen her hvor den står. Og så sier hun, oi, det er noe i ommen. Jeg kjenner ikke. Nei. Og vi bare, ok, ja, men hva er det for noe? Jeg vet ikke. Et rundstykke. Og så plutselig bare et rundstykke, så bare, hvis det ikke er et rundstykke, hva kan det være da? Bolle? Ja. Ja, mormor, og hvor er den bolla? Ja, det tror jeg tok 5 minutter før hun tok den. Den tok litt tid. Ja, og så bare, det er ikke deg vel? Jeg bare, hvem faen skulle jeg ellers vært da? Mora mi? Ja. Eller lesbiske søstra mi, liksom. Ja. Ja.
Neida, så det tok litt tid. Ja, det gjorde det. Vi overrasket mora det også, faktisk. Det gjorde vi også. Hun ble ganske overrasket også. Ja. Det som er greia, at jeg tror at egentlig de aller fleste blir kanskje overrasket over det her, fordi at vi har jo ikke pratet så mye om det. Nei, men vi har prøvd en stund. Vi har prøvd nesten et år. Ja. Faktisk. Mm. Mm. Så jeg hadde nesten mistet litt ro, for å være den ærlig. Ja. For alle har jo drevet å snakke om hvor jævlig fruktbar du blir etter den operasjonen jeg har hatt da. Kan du ikke prøve å banne litt mindre? Hvorfor det? Er det for at babyen skal høre? Ja. Ja, men en baby vår skal få et veldig fargerikt ordforråd, så det går helt fint. Ja. Mister loffen i do og sånn. Hæ? Never mind. At noen kommer til å bli rar, det er det i hvert fall ikke noe tvil om, tenker jeg. Nei. Så det. Men da har vi i hvert fall avslørt det. Det her blir 2021 for oss. Ja. Det kom noe godt ut av 2020. Ja, det gjorde det. For å si det sånn. Ja. Så neste halvåret nå, så blir det sikkert litt babyoppdateringer og magebilder og ja. Endelig kan det bli litt mer naturlig å poste litt bilder på Instagramen. Ja, det har vært sykt vanskelig å poste på Instagram i det siste, når det har vært så dårlig som det har vært, og jeg har ikke gjort noen ting, jeg har vært på jobb og vært hjemme, jeg har ikke orket noen ting, jeg har ikke orket å trene nada, liksom. Det har vært psyko vanskelig å opprettholde de sosiale mediene, uten å på en måte avsløre noe, så det er derfor det også har vært litt stille på YouTube-kanalen min, er jo rett og slett derfor. Ja. Ja. Men nå er... Er du på overtid nå, er det det du prøver å si? Nå er jeg på overtid, nå er jeg på 2 minutter og 20 sekunder så overtid. 10 minutter, that's it. Ja, men det er jo en spesiell anledning da. Ja, det er det. Ja. Så jeg er pen i det da. Du har fått 30 sekunder ekstra. Jeg er pen i det da. Det er du. Ja, så det. Så yes, da sier vi... De ser ikke han av min. Nei, også. De skjønner nok at du holder der. Ja. Mm. Så det. Godt nyttår! Godt nyttår, vi skal ha baby. Yes. Det blir jævlig skummelt og spennende og... Jeg tror det går helt fint, ja. Terrifying. Jeg tror det går helt fint. Du, jeg tror jeg er alien inni meg, altså. Du gjør det. Jeg skal få den ut igjen. Ja, det skal du. Ja, uffa meg. Takk for at du så på videoen, og håper dere også har hatt en superfin start på 2021. Håper at dere har lyst til å følge med oss videre, ikke minst. Ja. Du må nok bare bli med mer på kanalen nå fremover, bare så du vet det. Jeg må nok det. Hvorfor driver du og drar opp kjolen min bak nå? Nei, nesten at det er mer behagelig å sitte i sofaen. For deg eller meg? Deg. Ok. Yes, tusen takk for at du så på. Hvis du likte videoen, gi gjerne en tommel opp, og legg igjen hva du tror det blir. Yes. Jeg er veldig spent på om folk flest tror gutt eller jente. Ja. Nei? Jo, hva tror egentlig du? Jeg tror jeg er jente. Jeg må innrømme at jeg tror faktisk det er en gutt, jeg. Tror du det? Ja. Ja, men du er jo litt, du pleier å gå litt imot strømmen og sånn, så jeg tror det er jente. Ja. Ok, jeg har veldig lyst på jente, jeg skal innrømme deg. Jeg blir like glad for gutt, men jeg har veldig lyst på jente. Ja. Jeg har det. Ja, vi får se. Ta en vilt hell. Ha det bra! Ha det!